Hvordan går skytinga, Nikolai? Bra. Ja, det er. Du skyter jo som bare det her. Ja. Lader magasinet og ordner alt. Ja, nå har jeg tatt 6 stykker. Ja. Nå er det 4 igjen. Ja. Her, ja. Der, ja. Sånn, ja. Nydelig. Er du klar? Ja. Du blunker ikke en gang når du skyter. Nei. Bra! Yes! Jeg tror jeg må være midt på den, for at det skal funke. Dette var bra, altså. Ja. Åh, du traff, du! Det var bra, det. Ja! Gratulerer! Takk! Herlighet og bra du skyt. Ja! Åh, er det litt moro å ha egen rifle, eller? Og trene til å skyte mye helt til han skal begynne med jakt. Ja. Ja, det er moro altså. Ja. Gratulerer. Takk. Ok.